Herregud, du suger ikke på det spillet. Er det den der? Nei. Det er noen... Nå spiller jeg. Start da. Det er så lang tid. Se om han kan vinne. Jævlig nett, sånn sett. Hit da. Er jeg sånn da? Å, nå skal jeg lande kjemisen. Det er de som suger. Nei. Jo. Nei. Du suger. Faen. Suger, suger, suger. Hvor er respekten? Hvor er kjærligheten? Det er ikke noe respekt her i Norge. Dørke mot. Hvor er det du så på slutten her? Dørke meg. Hva betyr det? Er du russisk? Er du russisk? Nei. Er du russisk, ja? Det der. Det gjorde jævlig vondt. Det ble jævlig vondt. Hva er for din informasjon? Ja. Jeg er ikke russer. Jeg er fra Hellas, faktisk. Ja. Jeg var tull, altså. Hvorfor det? Seriøst. Se om jeg var fra Russland. Må du vise meg respekt, vet du. Kom, det er ganske noe jævlig respekt igjen. Jo. Nei. Respekt! Det er best! Stillet! Du kan ikke se det. We're stillet! We're stillet! Så lei! We're stillet! Så lei! Fuck, ringer min tilbake. Med respekt! Nei, ikke da! Han er fett rik, han. Håper ikke mora ser det her, altså. Faen, søppel, ass. Du er død, husker du.